Aldri hadde jeg forestilt meg at det å åpne hjertet mitt kunne være så skremmende og spennende på samme tid. Når kjærlighet ikke er norske kroner dramaet i vårt åpne forhold. Mitt navn er Alva, jeg er 28 år gammel, og partneren min, Leif, 31. Vi bor i Oslo, og utad så livet vårt perfekt ut, rolige kaféer i Grünerløkka, turer langs Aker Brygge, lange samtaler på kalde vinterkvelder. For enhver som observerte oss, var vi bare et annet forelsket par, men det var alltid noe usekt mellom oss. En stille uro, en nysgjerrighet vi aldri hadde turt å utforske. Det var en fredag i januar, mens snøen dalte stille over byens gater, at Leif foreslo noe som skulle forandre alt. Vi var i Vigelandsparken og så på statuene dekket av hvitt. Han holdt hånden min fast, varmen fra den kontrasterte mot den bitende kulden ute. Alva, jeg har tenkt, begynte han og tok en pause, hva om vi brøt noen regler? Kanskje det er på tide å utforske forholdet vårt på en annen måte. Hjertet mitt slo raskt. Ideen var samtidig skremmende og umotståelig. Vi hadde alltid vært ærlige med hverandre, men å snakke om å åpne forholdet vårt virket nesten forbudt, selv i vårt relativt liberale nordiske samfunn. Den kvelden, på vei tilbake til leiligheten vår i Grünerløkka, snakker vi lenge. Leif forklarte at det ikke bare handlet om sex, det handlet om frihet, om å oppdage ønsker vi alltid hadde skjult, enten av frykt for dømming eller fordi vi trodde visse lyster ikke var akseptable. Jeg lyttet og prøvde å kontrollere blandingen av angst og spenning som vokste i meg. De påfølgende dagene begynte vi å teste små grenser. En mer vågal berøring på en travel kafé, raske kyss foran venner som ikke hadde noen anelse, provoserende meldinger utvekslet diskret mens han var i møter. Hvert eneste tegn økte adrenalinet, følelsen av å leve noe forbudt, men uten skyld. Det var fascinerende å merke hvordan vår dype intimitet ble styrket av disse små utfordringene. Hvert blikk, hver hemmelig berøring, virket til å intensivere båndet vi hadde. Jeg følte frykt, men også en frihet jeg aldri hadde opplevd før. Likevel var ikke alt enkelt. Jeg fanget meg selv i å tenke, hva om noen oppdager det? Kanskje vi overdriver? Den norske kulturen verdsetter diskresjon, og selv innenfor vår trygge leilighet hørtes ideen om å bryte regler fortsatt radikal ut. Men det var noe frigjørende i spenningen, noe som fikk meg til å lengte etter neste steg. Og slik, mellom Oslos kulde og sikkerheten i vår oppvarmede leilighet, begynte vi vår reise. En reise som lovet å teste ikke bare våre grenser, men vår tillit og mot. Og mer enn det, en reise som ville avsløre sannheter om oss selv som vi ennå ikke var klare til å møte. For å elske var fantastisk, men å oppdage hva som skjedde når kjærlighet og frihet møttes, lovet å være transformerende. Vinteren dominerte fortsatt Oslo da Tale, en nær venn og fortrolig, kom inn i livet vårt på en uventet måte. Hun hadde alltid vært vittig, innsiktsfull og på en måte provoserende. Da jeg fortalte henne om vår beslutning om å prøve et åpent forhold, så jeg nysgjerrighetens glans i øynene hennes, blandet med en lett skepsis. Tror dere virkelig dere kan kontrollere dette uten å bli såret? Spurte Tale mens hun tok en slurk av sin varme kaffe på matholden. Leif og jeg så på hverandre, klar over at hvert ord, hver beslutning, nå bare en ny og delikat ansvarlighet. Vi følte frykt, ja, men også en overveldende spenning. Hver samtale om grenser, ønsker og frykt brakte oss nærme, men avslørte også sprekker vi tidligere ikke hadde lagt merke til. Den første erfaringen ble nøye planlagt. En diskret kveld på en elegant bar ved Aker Brygge, med lav musikk og intim belysning. Leif holdt hånden min fast, og for hvert smil han ga til en annen person, følte jeg en stikkende sjalusi blandet med lyst. Tale, som satt nær oss, observerte med stille interesse. Hennes subtile kommentarer testet følelsene våre enda mer. Det som først virket som et spill med grenser, utviklet seg snart til noe mye dypere. Jeg oppdaget at sårbarhet og usikkerhet ikke var fiender av frihet, de var en del av prosessen. Hvert blikk, hver gest, hver stjålet berøring ble et bevis på vår tillit, men også en advarsel om at vi beveget oss på et følelsesmessig sårbart område. Samme uke nevnte Leif tilfeldigvis Jørgen, en kollega som nylig hadde vist interesse for å utvide vennskap utover det vanlige. Ideen om at Leif skulle snakke med ham om våre nye avtaler, fremkylte en blanding av nysgjerrighet og angst i meg.
Og i den spenningen innser jeg at å åpne forholdet vårt ikke bare handlet om å utforske ytre ønsker, men også om å konfrontere våre egne indre frykter. Da den første eksperimentkvelden faktisk skjedde, følte jeg hjertet mitt slå som aldri før. Det var kaldt ute, men varmt inni meg, en blanding av frykt, spenning og frihet. Hver berøring, hver latter, hver kommentar full av provokasjon, var en påminnelse om at kjærlighet alene ikke forberedte oss på det vi var i ferd med å oppleve. Intimiteten hadde nå lag som jeg aldri hadde forestilt meg. Neste dag, mens vi gikk gjennom Frognerparken med hendene sammenflyttet, diskuterte vi opplevelsene fra kvelden før. Det var ingen skyld, men intense refleksjoner. Jeg innså hvordan følelsene våre flettet seg med nysgjerrighet, og hvordan hvert skritt fremover krevde dialog, tillit og mot. Og det var i denne ustabile balansen vi innså den største lærdommen så langt. Frihet og kjærlighet kan eksistere side om side, men krever mot til å møte ikke bare den ytre verden, men også våre dypeste følelser. Det som var klart for meg, var at kjærlighet, uansett hvor intens, ikke var nok til å beskytte oss mot de følelsesmessige kompleksitetene vi var i ferd med å møte. Og likevel, hvert utfordring brakte oss nærmere, lærte oss mer om oss selv og om intensiteten av en ekte forbindelse. De første ukene med emosjonell og seksuell frihet brakte en blanding av glede og spenning som hverken jeg, Alva, eller Leif var helt forberedt på. Hver gest av lyst, hver delte flørt, var en konstant påminnelse om at vi navigerte i ukjent farvann. Alt begynte en regnfull natt i Oslo, da Leif foreslo at vi deltok på et treff på en alternativ kafé i Grünerløkka, kjent for å tiltrekke seg mennesker åpne for emosjonell eksperimentering. Stedet var fullt av lavmålt samtale, dempet latter og nysgjerrige blikk. Hjertet mitt slo straks raskere, ikke bare på grunn av omgivelsene, men på grunn av den stille spenningen mellom oss. Leif begynte å snakke med en kvinne ved navn Synnøve, attraktiv og med smittende smil. Jeg observerte og prøvde å ikke vise sjalusi, men kroppen min reagerte instinktivt. Jeg innså at selv med samtykkende frihet, fantes det fortsatt indre grenser vi måtte utforske. Jeg følte en blanding av fascinasjon og frykt, og for første gang forsto jeg at det åpne forholdet ikke betydde fravær av smerte eller usikkerhet. Da vi kom hjem, tok stillheten over leiligheten vår. Oslos gater, våte av regn, reflekterte lyset fra gatene, men inni oss føltes noe slukket. Jeg forsøkte å bryte stillheten, men Leif var fjern, opptatt av tanker jeg ikke kunne nå. Alva, er du komfortabel med alt dette, spurte han endelig, med en stemme fylt av spenning. Jeg tok et dypt pust og sa sannheten, ja, men det er annerledes enn jeg hadde forestilt meg. Det er øyeblikk hvor jeg føler meg sårbar, usikker, selv om vi stoler på hverandre. Leif nikket, og jeg følte at det endelig var rom for dialog. Vi snakket i flere timer om grenser, frykt og forventninger. Vi oppdaget at den første store testen av et åpent forhold ikke lå i ekstern tiltrekning, men i evnen til å håndtere våre egne følelser og usikkerheter. Neste dag bestemte vi oss for å gå langs Akerselva og observere elven reflektere det grå vinterlyset i Norge. Hvert skritt var fylt med refleksjon. Jeg innså at selv om kjærligheten var intens, var den ikke nok til å beskytte oss mot kompleksiteten i menneskelige følelser. Vi trengte mer kommunikasjon, forståelse og mot til å møte sårbarheten. Spenningsnivået nådde toppen da Leif foreslo et andre møte utenfor vår vanlige krets, denne gangen på en privat fest i Majorstuen. Ideen skremte meg, men provoserte også nysgjerrighet. Jeg aksepterte, vel vitende om at vi ville møte grensene våre på nytt, men med en lærdom allerede tilegnet. Å elske betyr ikke immunitet mot sterke følelser. Og slik forsto vi at hver følelsesmessig utfordring var en mulighet for vekst, men også en risiko. Det åpne forholdet lærte oss at frihet uten emosjonell forberedelse kunne skape uventede konflikter. Hvert smil, hver berøring, hvert blikk utvekslet med andre personer, var en intensitet som tvang oss til å konfrontere våre mest intime følelser. I dette erfaringsblekken ble det klart at det virkelige dramaet ikke lå i hva andre kunne tenke, men i hva vi følte for hverandre. Og at selv med dyp kjærlighet finnes ingen beskyttelse mot sårbarhet, usikkerhet eller smerte som oppstår når vi utforsker så delikate følelsesmessige grenser. Med ukene som gikk, begynte Alva og Leif å forstå at å utforske emosjonell og seksuell frihet hadde uventede konsekvenser. Det som tidligere virket som et spennende eventyr, begynte å avsløre subtile sprekker i tilliten som forente dem.
Alt begynte en fredag ettermiddag i Oslo. Leif mottok en melding fra Eirik, en kollega fra gruppen som deltok på alternative relasjonseventer. Han foreslo at Leif skulle dra alene til et treff i Tøyen, et sted kjent for sin liberale og åpne tilnærming til seksualitet. Leif nølte, men aksepterte til slutt og sa at det bare ville være en sosial opplevelse. Alva ble hjemme, men kunne ikke unngå følelsen av angst. Hvert minutt føltes som en evighet, og fantasien fylte stillheten med scenarier hun ikke ønsket å innrømme eksisterte. Da Leif kom hjem, strålte øynene hans av spenning, men det var noe hun ikke kunne tyde, en annen glans, nesten fjern. Hvordan var det, spurte Alva, og prøvde å kontrollere stemmen for ikke å høres anklagende ut. Det var interessant, møtte noen nye mennesker, hadde dype samtaler, ikke noe mer, svarte Leif, men nølingen i ordene hans ble ikke oversett. Alva følte en knute i magen. Det var ikke enkel sjalusi, det var erkjennelsen av at friheten de søkte også kunne skape avstand. De påfølgende dagene begynte små spenninger å dukke opp i hverdagslige situasjoner. En mer nølende berøring, et fraværende blikk, en plutselig stillhet under en samtale. Hvert tegn bar en vekt som tidligere ikke fantes. En kveld bestemte de seg for å være helt åpne, i en samtale som varte i flere timer i stuen opplyst av mykt lys, med byen utenfor reflektert i vinduene. Alva, jeg føler at jeg lærer mye om meg selv, men også om oss, sa Leif. Noen ganger føler jeg at jeg ikke vet hvor mye jeg kan gi uten å såre deg. Alva holdt hendene hans og prøvde å formidle trygghet. Jeg føler også frykt for å miste deg til denne friheten vi har skapt. Men vi må fortsette å være ærlige, selv om det gjør vondt. Denne samtalen markerte et vendepunkt. Begge innså at den dype kjærligheten de følte ikke automatisk var nok til å overvinne usikkerhetene. Emosjonell frihet krevde kontinuerlig kommunikasjon, oppmerksomhet til den andres grenser og mot til å møte ubehagelige følelser. De påfølgende dagene begynte de å eksperimentere med tillit, separate møter, utveksling av erfaringer og ærlige rapporter om følelser. De oppdaget at hver delt sårbarhet styrket forbindelsen, selv når sjalusi eller tvil oppstod. Men dramaet nådde toppen da Alva møtte Sindre, en deltaker i en diskusjonsgruppe om relasjoner, på en kafé i sentrum. Tiltrekningen var intens, og hun innså at å føle lyst for en annen ikke reduserte kjærligheten til Leif, men det skremte henne dypt. Da hun fortalte Leif om Sindre, hang stillheten i luften i minutter som føltes som timer. Men i stedet for konflikt oppstod en mulighet. De måtte bestemme hvordan de skulle navigere i disse følelsene, balansere frihet, lyst og forpliktelse. Vinteren i Oslo, med snødykte gater og bitende vind, ble scenen for en hard lekse. Å elske noen dypt garanterer ikke immunitet mot smerte, tvil eller konflikt. Men å møte disse sprekkene sammen kunne skape en enda dypere intimitet. Alva og Leif begynte å forstå at den virkelige testen av et åpent forhold ikke lå i tillatelsen til å utforske ønsker, men i evnen til å omforme sårbarhet til forbindelse, frykt til dialog og lys til forståelse. Våren kom til Oslo, og snøen begynte å smelte, og avslørte våte gater og grønne parker. Alva og Leif gikk gjennom Frognerparken hånd i hånd, men begge følte spenningen som hadde bygget seg opp de siste månedene. Det åpne forholdet de hadde valgt for å utforske frihet og lyst viste seg nå i all sin følelsesmessige kompleksitet. Gjennom ukene navigerte de mellom møter med andre mennesker, avslørte fantasier, delte ønsker og uventet sjalusi. Hver opplevelse ga læring, men viste også at frihet hadde en pris, konstant emosjonell sårbarhet. Ingen av dem kunne ignorere sannheten som vokste i hjertene deres, at å elske noen dypt ikke var nok til å utslutte frykt og usikkerhet. En solrik ettermiddag, sittende ved Oslofjorden, brøt Alva stillheten. Leif, jeg trodde at å være åpen for alt betydde at vi aldri ville føle smerte, men jeg innså at hvert valg bringer oss nærmere eller fjerner oss fra hverandre. Leif holdt hendene hennes, følte vekten av ordene. Jeg vet, noen ganger føler jeg at jeg mister deg selv når vi er sammen. Men hvert øyeblikk, hver erfaring, får meg til å elske deg mer bevisst. Jeg har lært at frihet ikke er fravær av smerte, men mot til å møte sannheten. De bestemte seg for å sette tydeligere grenser, og definerte at utforskning av ønsker ikke betydde å forsømme forbindelsen mellom dem. Kommunikasjon ble en daglig ritual,
ærlige rapporter om møter, følelser og frykt, som gjorde at Frihatten ble trygg og respektfull. Vendepunktet kom da de deltok på et arrangement i Majorstuen, en privat fest for alternative forhold. Atmosfæren pulsørte av sensualitet og følelser, men Alva og Leif holdt sammen, klar over hva de delte. Frihatten var til stede, men ikke lenger som en risiko. Nå var den et rom for å styrke båndet de allerede hadde bygget med åpenhet og tillit. Da de kom hjem, hvisket Leif: «Jeg har lært at kjærlighet uten sosiale begrensninger ikke bare handler om å utforske, men om å knytte ekte og dyp forbindelse. Frihet uten respekt ville vært destruktivt. Og jeg innser at å elske deg krever mer mot enn noen eventyr.» Alva Nikke følte tårer av lettelse og anerkjennelse. Ja, kjærlighet er ikke bare lidenskap eller lyst, det er å møte våre frykter sammen, lære å håndtere sjalusi, usikkerhet, og likevel velge å være med hverandre. I månedene som fulgte, ble Oslos rutiner scenen for en sjelden intimitet. Å gå langs Aker Brygge, ta kaffe i Grünerløkka, dele latter og stillhet, hver enkel handling styrket tilliten og kjærligheten som blomstret selv etter så mange følelsesmessige stormer. Den kalde og strenge byen syntes å reflektere intensiteten i reisen deres, utfordringer, anger, læring og til slutt ekte forbindelse. Den store lærepenge Alva og Leif lærte, er at å elske noen dypt ikke garanterer at alle problemer forsvinner. Frihet i et forhold krever mot, dialog og forpliktelse til gjensidig sårbarhet. Smerte, sjalusi og frykt er uunngåelig, men kan omformes til intimitet og forståelse når det finnes ærlighet og respekt. Til slutt oppdaget de at å elske og å være fri ikke er motsetninger. De lærte å balansere lyst og forpliktelse, frihet og forbindelse, nytelse og sårbarhet. Og mens de gikk sammen langs Oslofjorden i skumringen, innså de at selv når kjærlighet alene ikke er nok, kan dialog, mot og tillit gjøre ethvert forhold til noe ekstraordinært. Hvis du allerede har hatt eller vurderer et åpent forhold, legg igjen din erfaring i kommentarene. Klikk på kortene nå for flere spennende historier fulle av drama, kjærlighet og oppdagelser. Abonner på kanalen og aktiver klokken for å aldri gå glipp av intense historier om relasjoner i Norge.